Men jo, at... Det var gøy å bare lage en hel reaksjon til videoen, sant? Sånn. Det er noen jævla støgg video, ass. Fy faen, Thor Morg sånn der. Idiot. Hvordan har du klart å få så mange minimiserer? Kjøks? Jeg har kjøpt det på The Black Web. Nei, hva da? Black Web? Det er jo sånn Spider-Man-porno-parodi. Hæ? Hva? Jo mer du snakker, jo mindre mening gir det. Vi skal se på porno. Ja. The Black Web. Kjør. Dette er Henrik Farley. Hei. Du jobber på 4. etasje. Ja. Subscribe til han i beskrivelsen. Vi skal inn i en kanal. Vi skal se på en YouTuber som heter Morgs. You have 5 seconds to subscribe to the channel. 5, 4, 3, 2, 1. Han, i likhet med stort sett alle som lager barneinnhold, er skadet i hodet sitt. Ja. Alt er ekstremt staged. Ja. Anything you can carry, I'll pay for! Det er så staged. Hun holder. Hun bare går rundt med en potte. Hun bare går rundt med urnen med asken til bestemor til Mark. Hun har så svære lepper. Fy faen. Hun tar leppestift inn i munnen. Hun bare gjør seg klar og bare... However, there's a twist! If you drop anything, you lose it all. Det er gøy hvis hun mistet en ting til. Anything you can carry, I'll buy. This is the buy carry challenge. So it looks like I'm gonna have to be a lot more careful then. Well, Mom, are you ready to begin? Yeah. Det er sånn, det er et eller annet. Jeg har ikke lyst til å... Alle ser sånn det ser ut, men det er et eller annet med hun som skurrer. Oi, det var kult. Hvis du ser det der, bare når som helst på dagen. Du kan si det er mett på lysedagen. Jeg snur. Mett. Mett på lysedagen. Når du er mett på dagen, okay. Så ser du dette. Ja, det er ikke pirk på hver eneste ting jeg sier feil, ok? Who's going first? Morgan! Oi. Playing. Nope, you're gonna have to buy me whatever I can carry. Altså, jeg har et spørsmål. Ja. Hva slags følelse ser du i ansiktet hans? Hvis du skulle sagt en følelse, han er ikke glad. Det er en... Han er ikke sinn. Hva er det der? Du gjør jo en sånn, eller gjorde før en sånn, den der. Anything you can carry, I'll buy. Der, ja. Du er jo han, ja. Ok, mom, let's do that, du. Nå ble det sånn. Ok, guys, we've arrived at the shop. I'm gonna start off buying the biggest item I can find. And then just pile everything else on top of it. I'm gonna start with this pop-out gold set. Noodles. Selv Bart, det er ikke ekte, det er bare sånn, å, jeg skal ta en badering. Du kan få hva du vil. Man burde jo gå til liksom der hvor det er elektronikk, eller bare gå til kassa, og begynne å ta penger ut. Ja, ja, ja. Og si du må betale for dette. Ja! Og så tar du alle pengene der. Det er jo fått et lup om. Vi burde vært med på det. Hei, Morgs! Jeg så videoen din. Bra jobba. Kan vi være med? Jeg synes litt synd på hun moren her. Hvor gammel er hun? 60? 50? Noe sånt? Jeg trodde du skulle si mye eldre. Ja, hvor gammel er hun da? 90 år siden hun der var! Hvor gammel er hun da? 20? Jævlig fin! Forholder! Hva faen? Ok, flytt der. Morgan, they've got cat food! Wait a second, Mom. We don't have a cat! Morgan! Just because it's for cats, doesn't mean that humans can't eat it. Nei. Ah, wow. Random XD humor. We got the toy store! Toy store? Toy store? Did someone say toy store? Hvor faen kom han fra? Slavekid, det er jo ikke. Hvem er han? Opp fra kjelleren og inn i stua. Well then, Mini Morgs, looks like... Mini Morgs? Er det Sunday Morgs? Anything you can draw, I'll buy for you. Åh gud, man mister den. Anything you can draw, I'll buy. Kan jeg kjøpe deg med nærmelev? Oh my god! Du kan tegne den to ganger, så må du bestille to 9-11s. Hei, jeg skal gjøre to 9-11s med ekstra pepperoni. You only have 1 minute to draw your item. What am I waiting for? What should I draw? What should I draw? 1 minutt er skikkelig lenge. Ja. Du kan tegne 50 9-11s på den tegnen her, altså. Ok, det er bare sånn curse images når det er Morgs mann. Morgan! Have you got the
I can't quite figure out what it is yet. De stresser så med det. Er det liksom alltid, jeg tror hvordan de får følelsen er at de er alltid på gunpoint. Alle som er med, alle som skriver manuset, alle som klipper det. Det er bare masse folk med gun rundt det hele det huset. Det er bare som er produksjonsleder der, sånn. Ok, da skal vi lage sånn, så kjør på. Vi må være ferdige til klokka ett. Mom, time's almost up! Mom, you're losing time! Han er sånn genuint trist for å miste moren sin. Oh, is that supposed to be a domino? Yes, but what's it next to? Well, I think it looks like a... What? I'm just gonna go think about what to draw now that it's my turn. Your turn! Bare får jeg liker, men det jeg liker. What do you mean? You didn't think you were gonna be the only one playing, did you? Well, I hope that would be the case. Enjoy your pizza, mom. Du kan bare si nei. Ok, vi skal ha en konkurranse. Hva enn du tegner, så får du det. Og så tegner du en pizza som koster 100 kroner. Og så er det sånn, og nå er det min tur. Tegner sånn 7 hus. Tegner en blowjob. Og så blir det sånn, ok. Sånn en mor til pizza. Sånn. Okay guys, now that mom has agreed to go against me in this challenge, it is time to start spending as much money as possible. I am not gonna stop until mom's bank account is empty. She will have so much debt, she will be executed, and I will not stop until she is dead. I'll be dead. Mom will be dead. Mimi Morris will be dead. Do you know how I got these V-Bucks? Morgan, are you ready? I'm ready! Well, time's off now! What? Time's off now! Oh god! Det er rart det der sånn, ok, du har 5 minutter på å rydde rommet ditt. Er du klar? Ja. Start! Start! Du sa at du var klar! 6, 7, 8, 9, 10! There we go! Come on, mom! Surely you can tell what it is now! Morgan, you're running out of time! You've got an M, and it looks like food! What fast food place starts with an M? McDonald's! Fy faen! Oh my god, she got it! She got the food, Farley! She got the food right away! She looked at the ghoul M, and the food! She got it! Jeg vil ikke dette mer, jeg vil ikke. Jeg har ikke lyst til å ha den inni meg. Nei. I just drew a custom burger! Oh no! This is gonna be expensive! Hi! Can I have 10 large burgers, please? Hang on a minute, Mo! Hvordan smelter ikke ansiktet deres? Eller bare sånn får rifter eller noe? For du bare strekker det ut i alle retninger, sånn... Yummy! De driver jo også ikke bare med challenges, da, med sånn der liksom skuespill. Så her er det et eller annet sånn at det er sånn creepy kloner utenfor huset. Get the camera, mom. We have to film this right now. There's a murder in our house. We got to film this. Allahu Akbar. Oh, get the camera, mom. Oh my god, guys. It's a real terror attack. Begynner å selge merch til terroristene. Only 20% off for you, terrorists. Oh, easy, sabba, show. Ah, yeah. Sparer jo ganske mye penger. Morgan, show the camera. Show the camera, Morgan. What's happening? En fyr uten merch på min eiendom. And it looks like... He's got a weapon. Morgan, a weapon? A weapon of some kind. He's out there, trapped outside the gate. It's fine. We're safe. Well, nah, Morgan, he's gone. What? There's no one there. What? There's no one there. Se på en fyr der. Hæ? Se på en fyr der. Han ikke der. Hva? Hva snakker du om? Han ikke der. Jeg skjønner hva du sier. Han ikke der. Hva faen? Jeg skjønner hva du sier. Han ikke der. Hva er det du sier? Han ikke der. Hva? Wait. Do you hear something? Noen satt på oppvaskmaskinen. Is that the gate? Is that the dishwasher? But those dishes were clean! They cannot be washed twice! Vi skipper litt til the juicy part. Ja. Oi, hva i alle dager skjer her? Der er IS! It's me! Oi, og faren! Logan, you've been pranked! That's what you get for leaving me trapped in jail!
Søren bare sitter der bare Det er stefaren. Jeg så på en annen video, det er stefaren. Er det stefaren? Ja, for han kaller deg mam, og så Martin. Klassisk prank. Bare la det som du skal drepe sønnen. Noen kan kanskje si at, jeg bruker den som mikrofon. Noen kan kanskje si sånn, ja, men dere har jo gått inn, dere har oppsøkt denne videoen, yeah. Og dere er ikke målgruppen, så da har dere ikke rett til å snakke dritt. Nei. Men hvis det er en Vigrid-konferanse, sånn rasist-konferanse, det er bare rasister som er målgruppen. Ja, og hvis vi drar dit, så må vi få lov til å si dette er ikke bra. Jeg lurer på å se på en sånn rasist som anmelder Vigrid-meetups, er sånn. Ja, veldig bra, god stemning, men grillmaten var ikke så bra. Følelsen var kaldet, haten var varmt. Okay. Tusen takk for å se på min her. Jeg er ferdig og overferdig. Ha det bra! Anything I'll buy! Hva som helst! Hva som helst? Jeg tenkte sånn, shit, nå er jeg jævlig ekkel, jeg ødelegger videoen. Og du var sånn, hva som helst!